Og nå er det om å gjøre for deg å prøve å løpe og få slått henne. Ikke slått hardt, men bare ta på ryggen hennes litt forsiktig. Da blir hun tatt, og da må hun prøve på deg. Men du kan bli fri hvis du løper og så sugger deg under bena på en av de andre. Så, da, men da er det du som plutselig må være med inn i ringen. Har du skjønt den? Ja. Ja, da flytter jeg meg ut av ringen. Ok, greit, det er du som har den, så da kan du fortere slå, og så må du løpe under.